iconic. She's an artist. She is the history of fashion. Like no other designer. She's a legend. Modern. Graphic. She's explosive. Okay, hi. God morgen. To kopper kaffe da, og Red Bull. Yes, det mandag. Hei, hyggelig å hilse på dere. Still drinking this every freaking day, you know? Men greia nå at jeg har veldig dårlig tid. Jeg har sånn en halvtime på å sminke meg, og det er egentlig dårlig tid for meg. Jeg har ikke funnet ut av hva jeg skal ha på meg. Hva faen? Altså, når skal jeg begynne å få liksom rutine på ting? Tidsperspektiv, døgnrytme, jeg aner ikke. Så yes, jeg vet ikke når det kommer til å kikke inn. Jeg beklager Lotte hvis jeg er litt forsinka. Jeg skal egentlig møte deg på bussen, vi skal ta bussen sammen. Jeg kan ikke skylde på at bussen er forsinka, fordi hun er på den bussen. Så yes, det kan hende jeg mister masse subscribers etter den videoen her. Jeg skal ikke pine dere, men jeg skal til Lotte i dag og gjøre noe nytt med håret mitt. Noe jeg gleder meg kjempe mye, men jeg er redd for at dere kommer til å hate meg for det. Og det er nemlig... Big summer blowout. What can one see? I told you this would happen. Ja, du gjorde det. Nå blir det blont igjen. Vi skal i hvert fall prøve å få det, eller om altså, det blir blont i dag, det vet jeg ikke. Casen er jo at sist gang vi fjernet det blå håret, så var det ikke den fargen her i. Den andre blå fargen, så var den til og med mye lysere enn det jeg har nå. Til og med da gikk det sakte. Åh, elsker du ikke å ha meg som kunde? Jeg gir deg litt sånn utfordringer i hverdagen da. Ja, det gjør du. Det er faktisk ganske synd, yes! Hør på Lotte dere, hvis dere er i en sånn case som meg, blått hår, vil ha det bort, ikke finn på å bare ta en sånn rask løsning, eller prøve å gjøre det hjemme, fordi blått er en bitch å få ut. Blått og grønt is a bitch. Ja. Så yes, dette her kommer til å gå kjempebra! Let's do it! Woohoo! Ok. Jeg ble ikke... nei. Rens. Rens. It's going in. It smells like a Friday night. Det lukta å våkne opp til vors med masse sprit på bordet. Ja, faktisk sånn. Det lukter sånn som det lukta i leiligheten min etter jeg hadde hatt nyttårsfest. Hva? Det skjer så fort. Hva? Let me get a thumbnail. Ok. Altså, går det bra liksom? Kommer du til å overleve? Jeg tror det blir det. Round 2. Åh, hva ser du? Wow! Det er fortsatt litt sånn grønn-aktig. Det er ganske lyst, altså. Kult. Er du under tre nå? Ja. Nei. Jo. To be continued. Det her er spennende, altså. Wow. Skal vi kjøre på med litt... svak bleking. Men du har lysnet mer, eller ikke lysnet, men det er blitt renset mer enn du trodde? Ja. Herregud. Ja, da, det var det. Ja. Men det er uansett et jævlig bra underlag. Det er mye bedre å ha gult underlag enn å ha oransje underlag. Jeg skal en saks opp, så skal vi ikke. Ok. Det er litt mer. Ok. Ja, liksom. Yes, da er vi i gang. Da er vi i gang. Du lager bare en litt sånn naturlig bunn, som jeg liker. Jeg blander en farge som jeg liker Sandra sin farge. Fader den ut bare, og så skal vi ha en kaldere, blond, lysere, blond i lenga. Ja. Retten og sletten. Det hun sa. Ser ut som du har sidecut. Åh, husker du når det er da? Åh, gud. Yeah.
håret mitt føles liksom ikke slitt eller noen ting. Det overrasket deg, gikk overraskende bra. Jeg trodde ikke jeg skulle bli så blond etter første gang. Nei, det gjorde ikke det. Herregud, det så rart å se på meg selv. Det føles ikke ut som meg. Wow. Ja. Er det noe bra? Hva så, ja. Content. Wow! Jeg trenger shampoo, balsam, kur, kjærlighet. Alt du synes jeg trenger, ja. Kan jeg ta. Du må egentlig bare ha det her i en runde. Bygg det opp fra innsida, liksom. Hva skjedde nå? Og her har vi haner. Oi! Oi, wow! Oh, wow! That's crazy. På én gang? På én gang. Er du fornøyd med egen innsats? Yeah! Oh, yeah! Thank you! Ha det! Wow! Jeg synes det så rart å se på meg selv. Altså... Jeg blond! Fy faen! Fader, jeg blond. Jeg vet ikke om dere har fått det med dere, men jeg blond. Jeg føler dette her litt mitt sånn nytt år, nytt meg moment. Så please, la meg ha det. Ikke ha meg. Lotte har jo lagt ut på story i hele dag. Og det så mange av dere som har sin melding og sånn, nei, no! Jeg skjønner at dere liker det blå håret. Jeg liker det blå håret også. Tror dere ikke jeg har gått frem og tilbake med meg selv om det her sånn 13.000 ganger? Jo! Så i stedet for å bare ta dere med på resten av dagen min og lage dette her til en helt vanlig vlogg, så tenkte jeg det hadde vært gøy siden dette her er en såpass stor forandring og ta dere med på reaksjoner til venner og bekjente. Jeg skal på spleikontoret på onsdag, det er mandag i dag. Og det er ganske mange på det kontoret som ikke aner at jeg har blitt blond igjen nå, og jeg er sikkert like sjokka som dere sitter her. Men jeg skal i hvert fall kose meg og ta det lugnt resten av kvelden, og så ses vi igjen på onsdag. Og da var det plutselig onsdag. I dag skal jeg jo sitte hele dagen på kontoret, som dere hørte. Og der er det jo folk som ikke vet at jeg har farget håret blondt. Det er folk som vet det, men ikke har sett. Men jeg har egentlig litt dårlig tid. Jeg skal jo være på kontoret hele dag, så jeg må få rukket å frese inn om Rema 1000 og kjøpe litt Red Bull, litt mat, litt av hvert. Så yes. Vi får se hvordan Victoria reagerer når jeg møter henne om cirka 20 minutter på Nationaltheatret. Jeg spotter Victoria. I see you, girl. Men jeg vet ikke om hun ser meg da, for hun er vant til å bare lete etter det blå håret. Du ser ut som en person, Sandra. Hæ? Du ser ut som en annen person. Altså, my god. Ja. Altså, jeg tenkte sånn, ok. Blått hår, where? Ja, det var det jeg sa. Jeg var sånn, jeg ser deg, men jeg vet ikke om du ser meg. Gode gud, så fint det ble. Liker du det? Jeg er veldig fornøyd, og jeg bare gleder meg til å bare bruke mer farger og... Søren, det var så fint! Jeg elsker reaksjonen din. Søren, jeg blir så satt ut. Altså, shit! Du er så søt. Hei, trøtt eller? Det er som sagt ikke alle som vet at jeg er blond nå. Det er så gøy. Og så er det ingen her. Woohoo! Reaksjonsvideo! Heia! I'm blonde! Nei! Ja! Du er normal! Jeg er normal! Insane! Det var skikkelig. Altså, hvordan vi klarer å få det til? Jeg aner ikke. Jeg tenker jo at når noen farger er så knersblå, så er det en sånn prosess. Men de har klart å fjerne alt. Ja, men det er det jeg tenker. Jeg ser på meg at det er sånn... Ja, da blir det en bra mål. Så uvant, men fy søren så fint. Dere er så søte. Skal jeg legge denne videoen her? På torsdag. I morgen. Ja, ok, bra. Fordi at jeg er veldig glad. Og så tenker jeg at denne fanen kanskje ikke legger det til morgen. Nei! Film meg bare fra bakhodet. Det er så rart. Jeg skjønner liksom ikke. Ok, så casen nå er egentlig at vi bare sitter og har et litt sånn årsmøte.
Hei, Agnete! Det er målet. Jeg vil også ha et sånt bilde av meg selv. Så langt er reaksjonene veldig positive. Folk kjenner meg ikke igjen. Det var det jeg gikk for, så... Det var en bra frys på kylling. Hei. Hei. Det er dritfint. Det er så rart, men det er så fint. Det kler deg så jævlig. Takk for det, vi jo plong. Ha det! Ha det! Snakkes! Ha det! Ha det! Ha det! Se snart! Se snart! Hvor er det du driver med borti der? Du sitter sånn omringet av Fedora og... Har du egentlig... Jobber du? Har du en PC? Nei. Du bare sitter... Ja! Jeg fikk det til å funke. Hva da? Headsetet. Åja. Hva sa du? Det er stygt lys her. Fordi det kommer sånn ovenfra. Og med det så tenker jeg å si takk for meg. Jeg håper dere likte denne videoen. Jeg håper dere likte håret. Og hvis dere har noen som helst spørsmål, så er det bare å legge inn en kommentar. Hvis dere har veldig sånn frisørspørsmål, så gjerne send melding til Lotte. You know the drill. Og med det så håper jeg at du har subscribet hvis du har lyst til å få med deg mer av hva jeg legger ut fremover. Hvis du... Flott. I love you, Sandra! Ja. I love you! Love you too! Love you! Love you! Love you! Love you! Love you! Love you! Hva skjer nå? Nå har du pika for oss her. Og med det så sier jeg takk for meg. Håper dere likte dagens video. Gi en tommel opp. Husk å trykke på subscribe og bjelle ved siden av. Og så ses vi neste gang. Vi er Peace Squad. Ha det! Nå skal vi film. Ja. Arta. Det er ikke mer lyd, så det går helt fint. Det er bare når gurken går opp i rassøret av den knekker, så er det fint. Fortsett. 1, 2, 3, fuck it!